solltest das überprüfen. Ein verdammter feindlicher Soldat! Genau da! Gebt alles, was ihr habt! Und wann ist kalt, Tschüssi? Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette en makt vi ikke kan kontrollere oss. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Slipp unna.
weiter! Jeg er så stolt av deg, Solveig.